Hvert år må tusenvis av elever skrive særoppgave på skolen. Men å velge tema, det som å velge nåla i høystakken. En dobbeltime hver uke skal jeg se nærmere på et valgfritt tema. Som noen hjelpsomme forslag på forslag til særoppgave for deg. I dagens valgfritt tema skal vi se nærmere på et rom som forårsaket av et skikkelig stort smell. Nei, jeg snakker ikke om bomberom, men ja, selvfølgelig, verdensrommet. Hyggelig. Erik Tandberg, eller Erik eller Tandberg, eller herr Erik, nei herr Tandberg, hva skal jeg kalle det? Herr Tandberg? Erik er greit. Erik, ok. Erik Tandberg, du eller Erik da, du ekspert på romfart og verdensrommet. Hva slags avsnitt og kapitler vil du anbefale at man har i en særoppgave om verdensrommet? Det kommer an på om du vil konsentrere deg om verdensrommet eller utforskningen av verdensrommet. Det har jeg ikke bestemt meg for egentlig, eller jeg bare prøver å finne ut litt om det. Du skjønner at det ene har veldig mye med astronomi å gjøre, og det ting som da må omfatte... Tror du på astronomi? Ja, jeg tror på astronomi. Ok, er ikke det bare sånn tull at man bare skriver... Du alltid får det til å passe, uansett hva man skriver, så bare passer det med et eller annet som skjer denne uka? Nei, du tenker på astrologi. Hæ? Åja, astrologi! Er det det heter? Ja. Ok, jeg trodde... Så du interessert i astrologi? Nei, jeg interessert i astronomi. Astronomen, du leser det hver uke? Det astrologi. Ja, men tror du på det? Tror du på det, liksom? Nei. Nei, det bare veldig interessert. Nei. Greit, vi går videre i neste spørsmål. Hvis jorda et sandkorn, så ville sola vært en grapefrukt 15 meter unna. Men hvordan tror du livet på jorda hadde vært hvis sola var en grapefrukt? Ja, det... Hvis solen var en grepfrukt og jord. Du bruker her en skala til å forklare størrelse og avstander. Ja, men hvordan ville da livet ha vært på jorda på den skalaen? Ja, hvis du forminsker alt sammen så mye, så... Så hadde det bare vært likt? Nei, det hadde ikke vært likt. Hvilken frukt ville solen ha vært hvis jorda var en bowlingball? Det vet jeg ikke. Nei. Forslag om gresskar eller vannmelon? Solen var en bowlingball. Skal vi si at det ville vært en stor ballong, da? Stor ballong? Ok. Ja, da er det bedre, da er det hyggeligere med en grapefrukt. Jeg foreslår at du tar et annet tema på den særoppgaven din. Ok. Åh, oh, wow! Her har vi da en romdrakt. Det er så kult, da. Skal du utenfor et romfartøy, ja, så må du være iført en romdrakt, ellers så dør du i løpet av sekunder. Da skal jeg faktisk slå til å ta på meg en ekte romdrakt, sånn som romfolk... Eller rom... Altså, sånn som de bruker. Sånn. Den litt trang i skrittet, faktisk. Var det ikke det han sa når han gikk på månen til og med? Et lite skritt for et menneske. Da vet vi litt mer om verdensrommet. Et lite skritt for deg som skoleelev, men et gigantisk sprang for din særoppgave. Ja.